trives du her ute i Hustadvika? Det er altså verdens navle, det er her. Ja. Det er ikke tvil altså. Det finner ikke finere plass på jord. Her held jeg på nede i Nausta mine, vet du, og koser meg, og vet du, og hva det er jeg driver med. Du skal ikke ha den liten og smake på varen. Nei, hei, er du sikker? Ja, jeg er helt sikker. Ja, jeg tek ferdig, da. Ja, det gjør du. Ja. Han rev i rev skjegget for deg. Han var god. Ja. Men vet du det, vet du, fra 9 år nå, så skal vi slå oss ihop, vet du. For da blir, da heter ikke Frenå lenger, da skal det hette Hustadvika. Ja, kan du tenke om det da? Det eneste positive med de er jo det at, for da kan vi kalle oss for vikinga, Hustadvika. Ja, det er noe svært. Nei, før i tid, så får vi på Grenjehuset oss for å sli oss til Maserang. Og nå skal vi sli oss ihop med deg, så blir det en kommune. Det blir et helvete styrske, forteller dere. Vi kommer til å banke livskiten ut i deg. Ja. Ja, men da tror jeg sier takk for oss her ute i Hustadvika. Med Peder Cornelius. Hyggelig å treffe på deg. Ja. Det var det. Skal du ha det en sted? Det tar det etterpå. Ja.